sky, ja. Ja, vi kan snakke om det og ja, ha litt grann medmenneskelighet med dem rundt det. Men jeg sitter faktisk med en dripper. Ja. Kan jeg kjøre på da? Ja. Gå inn på rundt 03, 028. 54, ja. Men det deres god smak alt sammen, eller jeg kan ta og gjøre sånn som det her. Samme vått, samme koil, samme e-jusen. Jeg har god smak på begge inhaleringsteknikkene.